på uka si. Da vi... Morfar har satt seg bilen og kjørt meg til... Kjører meg til Værnes nå, så... Jeg reiser til Oslo i dag tidlig nå, og... Skal være der til fredag før jeg reiser til Mosjøen. Skal gå... en sprint i Mosjøen, og det blir siste skirenne for sesongen, så... Da... Vart det... forsinkelser, og... Ja, da vart jeg hentet igjen, så da... Nå er vi... Da får vi stikke hjem og trene litt imens. Fordi nå... Det viser seg at... det er snø i Oslo, det er vanskelig, vet du, så... Oi... Så da... Går flyet mitt klokka 18.20. Skulle gå 9.20, så det bare 10 timer etterpå. Og da blir det noe å trene og ja, gjøre unna litt sånne ting. Og så får vi satse på at det blir bedre vær i Oslo, sånn at jeg kan komme meg til Oslo i kveld. Og da er jeg hjemme igjen. Bare kjørt til Værnes for å sitte på en stol litt rann. Og her er jeg, klar for å... ut og trene, så tilbake hvor vi startet, og håpet det skulle være en litt smoother start på uka, men ja, det ble ikke helt sånn. Hvor er vi nå? Du ser vi, og klatrer jeg, vet du ikke? Vi har prøvd å øve oss litt, men vi har øvd så mye at fingrene har gått opp i limningen, så det blir jævla dårlig, så vi må filme mesteren selv. Jeg bruker mye ben, men jeg vil si at det er delvis godkjent. Jeg er jo fan av å bruke mest mulig armer. Men det du ser jo her at jeg klarer litt. Mange bare. No pain, no gain. Så skal han liksom ta en sånn show-off da, hvor han liksom kjenner seg til toppen her. Og så tar han lettere ut da. Og se på mye ben du bruker. Jeg skal vise deg for han da. Så jeg skal gi han en liten runde nå på vloggen, for å få se hvor bra han klarer å komme opp. Men så skal vi jo selvfølgelig ha en konkurranse på tid. Og da kan jeg ikke sammenligne seg om. Da må ikke smøre dere med tålmodighet, for da blir dere sittende i morgen tidlig. Det er 7 sekunder inn Torvik. Værnes for andre gang. Så... Nå håper jeg at flyet skal ta av, det er igjen utsatt av en halvtime, men det får gå, så ja, da får vi bare prøve å satse på at flyet tar av, at jeg kommer til Oslo, så jeg rekker møtet mitt i dag, men nå er vi landet, og nå er vi endelig frem, så nå er vi klart for møtet, så det har vært en lang dag, så jeg tror egentlig bare vi kaller det en dag, og i morgen starter mediedag. Startet dagen med å ta en skutt og si en svømmetur, så jeg hører så tett ut, men det er sluk så mye vann i Bjørland, så nå er jeg egentlig klart for å spise litt frokost, før jeg skal rett og gå til Statoil og på noen pressekonferanse og diverse. Ferdig med det første møtet, første pressekonferansen, hvor det blir offentlig at det skal være en sånn mentoropplegg for
for rekrutt og for juniorlaget, så det er stort å få den muligheten der. Testløp. Det var litt mye bråk her, men det er klart for testløp, og ja, testløp-løping er kanskje det verste jeg vet, så det blir spennende å se hvor mange minutter jeg er bak Tønseth og gutta, så ja, jeg skal i hvert fall gjøre mitt beste, og så får vi se, men ikke har jeg hatt en optimal oppladning, og ikke er jeg spesielt god til å springe, så det her kan fort bli tøft. Go on the landslag, vi sier det. Ja. Det kommer bli fun, liksom. Kjempeartig. Nei, det... Nå holder vi på med finkjøring. Vi har tenkt å slå damene. De har en score på 93. Og jeg har jo vært så heldig å ha fått kanskje den mest berykta, men også den beste kartleseren i hele byen, nemlig Johannes Høstfoldt Klæbo. Så det her skal vi vinne. Ja. Jeg skal prøve å spille deg så god som overhovedet mulig, og jeg har spilt deg god før, si. Det har du, og takk like måte, mentor Dyrhøy, han har ikke gitt det kjenneste. Jeg har ikke rukket gjort det enn jeg har sprunget til Gardermoen, og jeg satt på bil, og der har jeg sovet, så ja, det har vært en utrolig hektisk dag, og nå står jeg og venter på Skar, før vi skal levere skien på bagasjen, og så skal vi... så skal vi settes på flyet, og vi skal faktisk via Trondheim, så det er jo litt trist at man ikke får ta turen hjemme om, men sånn er det bare. Så jeg fikk ikke vindusplass, det var vanskelig å få filmet, men nå er vi på plass, så er vi klar. Vi begynner å nærme seg skirenn nå, og Paul, han er 40 kilo, så han er favoritt på det føre her. Endelig favoritt. Da er jeg klart for 100 meter. Jeg skal gå mot... verdens beste sprinter i en haugevis av år. Det er medvind, det er nedbakke, så det vil jeg si hele til Ola sin fordel, for han kan skape litt mer kraft enn meg, så her må jeg virkelig opp i ringa for å være med å ta og kjempe om seieren. Løpet er så fort jeg måtte løpe i mål, registrer 10. Seier til Jonas Høstfoldt Klæbo, 11-22! Da ble det klokke, da. Ja, da er vi ferdig med 100 meter. Jeg er egentlig fornøyd med morsen. Da skal vi over på... Den tre stykk ned i den der svingen der. Bremse, og Finn, og Finn! Nei, da er det fall på Finn Hågen Krog! Finn Hågen. Det var heldig. Ja, det er det. Var fire runder, da. Og prøve seg på... Fryktelig hopp, så... Ja, nå må jeg hvile frem til finalen. Min første seier i Mosjøen, og på en dag som er når det er strålende sol, så bra publikum, da er det ingenting som er bedre enn å vinne skirenn, så jeg må bare takke alt som jeg heia på, og så er det jo klart for å
begynne ny sesong om et par dager, så siste skirin for år, og det kan ikke bli noe bedre avslutning enn her. Endelig har jeg kommet til Trondheim igjen. Landet nettopp, så nå er det egentlig bare å sette seg bilen, komme seg hjem og pakke ut baggen, vask klær og pakke den på nytt, for jeg blir hjemme i kveld, og så blir jeg hjemme store deler av morgendagen før jeg fær til Sjusjøen, så det er ikke mange timer man blir hjemme, men ja, det er mye spennende å vente i tida som kommer nå, og jeg synes den turen til Mosjøen her var definitivt verdt det, så nå blir det egentlig bare å komme seg hjem og få slappe av litt, og ikke minst redigert vloggen, så er vi oppe og nikke, og da er det vel ikke noe mer å si fra ukas vlogg, så da kan jeg egentlig bare avslutte dagen her og avslutte uka her og si at det har vært en bra uke, men utrolig hektisk, så nå gleder jeg meg til å slappe av litt i kveld, og så er vi i gang med en ny uke og en ny vlogg i morgen.